Hei, hei, og hjertelig velkommen til søndagskveldsmøte I Philadelphia. Det jo et litt spesielt møte på flere måter, både med det som har skjedd I de siste dagen, og så har vi jo besøk av disse to her som sitter på mobilen på Facebook, oppdaterer den. Halvar og Helge, gi deg gjerne en applaus. Oh, ja, ja, han sa han sjekket Facebook I Ukraina, sa han. Så da var det greit. Han sier noe helt annet, men vi får tro vi vil. Det klart, det jo litt spesielt med det som skjedd, og vi kommer nok til å få litt mer informasjon direkte fra Ukraina. Disse har jo venner og bekjente der nede. Så det kan bli litt interessant, og kanskje samtidig litt vondt da, å høre hvordan det. Og så har jeg sånn tenkt litt de her siste dagene, når han våkner opp til disse her, nyheter, når det elendighet for elendighet hver dag, så kjenner jeg kjenner hvertfall på meg selv, jeg blir ordentlig sur, ikke sant? Jeg kjenner på sånn, ah, det sånn sinne som vokser inn I meg. Liksom, også har han lyst til å være med så, og gjøre noe, han har lyst til å være med og hjelpe, han har lyst til å få lov til å være med og bety en forskjell. Det tror jeg alle mennesker går og kjenner på. Så er det litt, hvordan skal han gjøre det? Skal han liksom sette seg på første flyet ned og være med og kjempe? Skal han være med og støtte hjelpeorganisasjoner som der økonomisk, men samtidig som frelst, så det så vanvittig godt at jeg bare kan tenke, wow, sett deg ned og les I den her, så har vi det mektigste våpenet som finnes I hele verden. Og det kan jeg bruke. Hvorfor det? Fordi jeg frelst. Det veldig lett. Og hvis ikke du har tatt tilgang til dette våpenet her, når ikke du har sagt ja til Jesus, skal du få lov til å gjøre det etterpå, for det så enkelt. Si ja til han, smekk, så har du tilgang på det mest kraftfulle og mektige våpenet som finnes. Så det at vi som kristne nå, vi har mange måter vi kan bidra på, men det å sette seg ned og være med og be for folk, og være med og be for Russland og for Ukraina, og være med at virkelig Gud kan være den som snur situasjonen opp ned. Så kan vi mennesker komme med litt sånn sanksjoner og sånne ting og prøve rett opp, men for mennesker et møte med Gud, da kan ting snu opp ned, brøkdelen av et sekund. Så det skal vi ta med oss. Vi skal ha en liten bolk her med litt lovsang. Så Herre, jeg ønsker bare å takke deg, Herre, for denne kvelden, Herre. For jeg ønsker bare å takke deg for det at vi har ditt ord, Herre. Og vi har bønnen, Herre, som det mektigste som finnes for. For vi bare ber deg for situasjonen der nede nå, Herre. Om at du må bare gripe inn, og at du må møte verdens ledere, Herre, med din hellige ånds kraft, far. Må du bare møte dem på bunnen av hjertet, far. Så de kan få se hvem du og hvem du har skapt oss til å være, Herre. Så de kan få lov til å se den veien som du har lagt ned for dem, Herre. Til å være gode ledere for sitt folk, far. Samtidig så kommer vi her I kveld, Jesus, med forventning om å møte deg, med forventning om å bli enda bedre kjent med deg, far. Med forventning om hva du skal gjøre, at du skal vise deg for oss, Herre. At vi skal få lov til å oppleve din hellige ånds kraft og nærvær, Herre. Herre, vi bare priser deg, Herre, og vi hyller deg, kongenes konge. Vi deg evig takknemlige for alt du har gjort. Amen.
er til evig tid. Du er evig sann og ren. Og jeg vil love deg, jeg vil prise deg, jeg vil knele for deg, far. Og jeg vil løfte mine hender opp mot himmelen. Jeg vil komme fram for tronen din og si, skjold og vern for meg. Og død og grav er tatt i bytte, og livet er i deg. Jeg skal aldri mer flykte. Du er skjold og vern for meg. Og død og grav er tatt i bytte. For oss som har vokst opp tidlig på 90-tall, så kommer det en sang som varmer vår hjerte. Den heter Hos Jesus. Hos Jesus, bare hos Jesus. Hvor finner du brød i virken?
så usigelig. Den kan meg forklares, men bare erfares hvor salig det er hos Jesus. Hvor finner du hvile når sjelen er trett? Bare hos Jesus. Hvor finner du kraft som gjør vandringen lett? Hos Jesus, bare hos Jesus. Hvor salves din sjel med den hellige ånd? Hos Jesus, bare hos Jesus. Hvor knytter du kjærlighets hellige bånd? Hos Jesus, bare hos Jesus. Min sjel så usigelig. Den kan meg forklares, men bare erfares hvor salig det er hos Jesus. Hos Jesus. Hos Jesus. Hos Jesus. Der trives min sjel så usigelig. Den kan meg forklares, men bare erfares hvor salig det er. Just want to speak the name of Jesus over every heart and every mind. I know there is peace within your presence. I speak Jesus. Speak the name of Jesus till every dark addiction starts to break. Declaring there is hope and there is freedom. I speak Jesus. Your name is power. Your name is healing. Your name is love. Break every stronghold.
Jesus from the mountains, and Jesus in the streets, Jesus in the darkness over every enemy. Jesus for my family, I speak the holy name, Jesus. Er på lufta nå. Kjempefint. Fantastisk. Nydelige, flotte lovsanger. Skal vi gi en flott klapp til disse flotte brødrene og søstrene. Jeg husker ikke navnet på det. Trond han husker jeg navnet på. Han har så fin sveis. Så derfor så husker jeg han. Fantastisk å være her på i Philadelphia Vennesla i kveld igjen. Det er jo en stund siden sist, men jeg var jo her på torsdag på, hva heter det for noe, kafetreff. Og det var veldig bra. Og så var vi her på helaften i går. Det var veldig bra. Med han, Jørgen. Hva heter han for noe, Jørgen? Reinhardsen, ja. Kjempeflott. Det er en fin gutt. Og det var veldig mange mennesker her. Kom fra hele Sørlandet. Jeg er litt nysgjerrig, men jeg spør, hvor kommer du fra? Og da var det fra Mandal, og det var fra den og plassen og ditt plassen. Så det var fantastisk, og folk ble frelst her og møtte Gud, så det var veldig flott. Og så er vi her da i Philadelphia i kveld, og veldig koselig og at du kom. Tok det tid anledning til å komme. Det er jo, vi er jo samlet i en, med et bakteppe som ikke er så veldig attraktivt å ha. Det er jo en tragedie som utspiller seg midt i det landet som vi har jobbet i 30 år. Vi har vært i Ukraina siden 1992, og nå ser jeg hvordan bildene renner inn, hvordan vi ser hvordan mennesker som er ganske like både deg og meg, både i tanke og i kultur og i sin, faktisk talt nå, plutselig så er hele deres liv skaket i sine grunnvoller. Hele landet skjelver, og denne despoten har angrepet og gjort ting som er helt forferdelige, og storbyen Kiev, hovedstaden i Ukraina, er under bombardement. Forferdelig tøff situasjon. Det er sånn at, ja, ofte når vi får, jeg sa til Gunnar og Reidun her at dette kan du ikke vise.
Vi visste det på Bykle da, men det visse filmer vi kan ikke vise en gang hvordan lika ligger brennende i gatene og sånt. Vi kan ikke vise det, for du må også, det går visse grenser. Men det en så fantastisk tøff situasjon at ingen av oss kan fatte det. Men husk på, dette her ikke noe langt borti der bare, men det Europa. Dette her så lett eskalerende, slik at vi kan fatte rekkevidden av det. Derfor må vi virkelig gjøre en ting. Og vi, det sant som du sa, Tommy, det hjelper ikke at du reiser til Ukraina med fly og skal kjempe der. Det hadde du nok blitt ganske lett tatt. For du var alt for høy, så vi hadde tatt det på høyden. Men det en annen sak. Men for å bruke det uttrykket. Men det vi kan gjøre, det vi kan be til Gud. Og så kan vi støtte så langt det mulig. Akkurat når vi satt her nå, så fikk vi bilder fra Zhytomyr. Noen av dere har vært der. De som har jobbet, jeg har eget kontor der, og så videre. Der var det beskytning. I går det var beskytning. I dag ble det skjøt på flyplassen og på jernbanestasjonen i denne flotte byen. Der har vi store menigheter, flotte kristne. Vi har jobbet der, vi har barneleir der, vi har alt mulig der. Og, nå, og midt oppi denne beskytningen, så er vi fortsatt operative. Men det er klart, vi må jo være ærlige og si at det er så begrensende. Det er farlig å vandre i gatene. Hver dag deles det ut 40 000 kalasjnikov til frivillige mennesker, og det er klart at det gjør verden veldig, veldig farlig, og så videre. Fordi at nerver, det er ikke så rart at folk får nervesammenbrudd når de sitter i et granatregn og et bomberegn. Så det er mange sånne utfordringer som møter oss. Og det beste vi kan gjøre her i Norge, det er, selv om vi skal ned og vi skal sende trailer, og Helge kommer sikkert til å reise ganske snart ned, og jeg skal komme også i farta opp og si. Men det beste vi kan gjøre, det er å folde våre hender og be til Gud for Ukraina. Løfte det ukrainske folk framfor Gud. Løfte disse stakkars menneskene som lider. Du vet, når barn ble født nede i undergrunnen i Kiev. Barn ble født i undergrunnen, for mora var høygravid og visste ikke hva hun skulle gjøre, og de begynte de å skyte. Og hun bare flykta ned i undergrunnen, og der satt hun og fødte sitt barn. Ja, vi har noen filmer her, ikke fra akkurat fødselen, men fra det som skjedde. Så det er så ufattelig tragisk å se. Og jeg må jo si det at jeg sier hele tiden at Gunnar og jeg har diskutert det her oppe der, sett på film og sier det er farlig, det er farlig, det er farlig. Mannen han er ikke i balanse, ser det ut som. Når de snakker om atomknapper og det ene eller andre nå, så er jo det, vel, vi får bare be til Gud. For ingen vet, du vet at det er på onsdag, så stod jeg i Philadelphia Kristiansand, og så sa jeg det, at det er tragisk det som skjer, men jeg tror ikke det blir krig. Og det var ingen som trodde. Ikke det norske, militære, oberstløytnant, og vet ikke hva, en som heier, en dyktig kar. Så nei, jeg tror nok ikke det blir krig. Og på torsdag så var hele gang. Så snart snur verdenshistorien. Så la oss virkelig ta det inn over oss, i vårt hjerte, dette som skjer i Ukraina. Romania nå. Hvordan det invaderes av flyktninger fra Ukraina. Jeg snakket med pastor Balkan i Onesti. Jeg ser det er noen fra Onesti her. Det flytter inn. Det er 10.000 på 10.000. Jeg har snakket med Balkan. I morgen sender jeg en del penger til Romania for at han også kan være mer operativ og ta imot flyktninger der inne. Vi har kontakter i Polen. For det er jo 200.000 som har flyktet til Polen. Men sannheten er jo den, og jeg er litt stygg når jeg sier det, men dere forstår sikkert hva jeg sier, at de som klarer å flykte, det er de som har penger. Det er brutalt. Noen fortalte at på grensa måtte de betale 10.000 og 2.000 dollar, men de som ikke har penger, gamle bestemora på 50, 60, 70 år, ikke har hun bil, ikke har hun penger, ikke har hun mat, ikke kan hun flykte. Den barnrike familien som har 4 barn og som kanskje ikke har nok til å betale for gass og strømregninger sin engang. Hun kan ikke flykte. Hun ikke har bil. Ikke kan hun kjøpe togbilletter til familien sin, for hun har ikke penger. Og det er 41 millioner mennesker som bor i dette landet. Så det er en så utfordrende situasjon at vi må virkelig ta det innover oss. Og det vet jeg dere gjør.
Og så ber vi. Når du legger deg i kveld, og når du kommer hjem i kveld, skal vi be for Ukraina også, så må vi be. Og så er det viktig at ikke vi havner i den grøfta at vi blir, håper si, vi skal demonisere noen dag, så alle russere, det er djevler og så videre. Vi må be for det russiske folk. Jeg så at Ola, han Isol, fra Levende Ord-menigheten i Moskva, han sier, de ber til Gud dag og natt. Veldig mange av russisk befolkning vil ikke ha denne krigen. Men vi forstår ikke hvor heldige vi er i dette landet, som kan si hva vi vil holde på å si mot myndighetene. Men der åpner du munnen og sier noe der, så ser du hvordan det går med demonstranter og så videre. Da er det kort prosess, bures inn og stenges inne. Så det, la oss be, jeg sier ikke at hovedbønnen min går til Ukraina, men la oss også be for stakkars mennesker som satt ikke vi begynner å hate hverandre. For det er ingen løsning i hat og retorikk som er krigshissen og hatfull. Det fører ikke godt av sted. Verken i Ukraina, i denne tragedien, eller i menighet, eller hvor det, iblant mellom menneskeforhold. Det viktigste er at vi taler godt til hverandre, og prøve å skape fred, så da står det vel det en plass i skriften. Det høres ut som ikke jeg vet det, men det står en plass i skriften. Ja. Men nå har jeg tenkt på to ting samtidig, og det er ikke lett for en mannfolk å ha to ting i huet samtidig. Jeg tenkte på Frans av Assisis bønn, og Jesu ord som sa, salig er den som skaper fred, for de skal kalles Guds barn. Og Frans av Assisi som sier, gjør meg til et redskap for din fred. Så det er så viktig at vi løfter fram Ukraina. Ikke bare det at vi har daglig kontakt. Vi har kontakt time for time nesten. Når jeg kjørte ned, det var noe... Fra Jeppestøl... Oi, nå forsvant det. Jeppestøl. I dag så ringte jeg til Ukraina. I går var vi langt opp i Setesdal, vi var helt til Bykle, oppe hos Sigrid Bjørkum. Det er jo fint, det er fantastiske menigheter der oppe på Klippen Bykle. Fin dame, fantastisk søster. Og Bykle kommune er den eneste kommunen i Norge som støtter vårt arbeid fra sitt kommunebudsjett. Og nå sa jeg til dem det at nå, det kan vi klappe for. Og så sa jeg til Sigrid at når du nå søker Sigrid om støtte i år også, så kan du vel kanskje legge på en null til seg, for de har tjent så mye penger på strømmen i år. Og det er jo sant. Ja, hun skulle prøve på det. Helt ærlig, så er jeg veldig glad i folk fra Setesdal, men jeg har ikke alltid tydningen på det de sier. Det er litt av hvert som du makser å be om åpenbaring på og tydning på der. Men det er flotte folk, fantastiske mennesker. Nå tenkte jeg at hvis vi klarer det da, så skulle vi vise litt filmer. Og dette her, vi har tre filmer som vi vil vise. Så skal Helge komme og si noe også. Helge jobber jo for Open Heart nå, som du vet. En fantastisk mann, Helge Flatøy, som sitter der. Skal få høre han snart. En fin broder som jobber for Open Heart. Og jeg sa til han når han begynte å jobbe for oss, at du kan godt få lov til å begynne å jobbe for Open Heart mens du klarer å skaffe alle penger til lønna di selv, og det har han klart. Så det er jo en fantastisk mann. Så jeg kan klappe for det også. Han er operativ og fin. Nå må jeg ha lyd. Er det lyd på nå? Yes. Og så hvis du kan skru det sterke lyset, så får vi større effekt. Nå maser jeg mye da, men se det du. Du klarer det meste der, brødre. Tenk hvis det var så lettvint i verden. Dette her er en film som er lagt akkurat om de siste to dagene som har skjedd i Ukraina. Der begynner vi. Nyfødte barn i kjelleren i et sykehus som er på bombardement.
Undergrunnen. Gatekamper i Kiev. En tanks kjører rett over en bil, det ser du. Panikken sprer seg, og det er ikke så rart. Det er tragisk. Dette her er det som har skjedd de siste to dagene. Og vi jobber jo med lokale med, vi har, før håper jeg, dette her begynte, så hadde vi ca. 400 mennesker som jobbet både heltid, deltid og frivillig hos oss, som deler ut mat. Vi jobber på 76 plasser og deler ut hjelp. Men det er klart, nå er det kriger. Vi kan ikke sende våre arbeidere bare ut i gaten og si at kjør på. For med livet som innsats er det noen som har gjort det fra før, men nå er det så mye farlige ting som skjer i gatene. Tenk hvis ikke du vågte å gå hjem i kveld, for du visste ikke hvem du kunne møte som kunne likvidere deg. En jente som hette han der borte fra Egersund, han heter Rune, ja. Uheldigvis sperret inne sammen med datter, mora og sønnen og datteren. Livredde, ringer, panisk, prøver å komme seg ut. Dessverre har han to statsborgerskap, han har russisk og ukrainsk. Og noen sterkt nasjonalistiske folk, de hadde trua de skulle drepe han. Og hun var livredd og sa, be for oss, be for oss. Jeg er så redd for at både jeg og datteren skal bli voldtatt oppi dette som skjer. Så det er hat og konflikter, det er det verste som kan skje. Krig er en forbannelse, rett ifra han der nede. Så la oss virkelig be for landet. Men det skal si at vi har lokale menigheter som vi har jobbet i mange år. Vi har jo, og derfor sånn som byen Vinnytsia, som en stor by i Ukraina, der visste de ikke noe annet enn at der vi hadde kleslager, eller der vi delte ut klær til fattige mennesker, kjører vi film igjen. Der måtte vi åpne opp for flyktningene kom. Og, du ser her, vi er jo уже, я думаю, даже больше 70 человек в помещении. Och där ser du kläslagren av våra som ligger runt omkring och så kommer folk och där bor de. Och de vill hellre bo där än på gata och det förstår jag, för vi har ju varmt där inne. Det är en verklighet som är så grufull, och jag känner ju dessa människorna. Och vi, nu kan vi ge dem lite grann mat och hjälp och klär, du ser vi klär dem upp. Men hvordan vil det bli for dem i morgen? Det er jo det store spørsmålet. Så det er en forferdelig tøff ting som skjer i Ukraina nå, og la oss virkelig huske på å be for det landet. Og så skal jeg vise deg den filmen som, den tar ikke all verden med tid, som om det arbeidet vi drev før, håper jeg at dette her skjedde. For vi hadde jo vi delte ut hjelp til 500 000 mennesker hvert år før dette her skjedde. Nå kan vi ikke svare noe annet, vi skal gjøre så mye vi kan. Men det er en helt annen situasjon. Denne filmen, den skal vi kjøre nå. God lyd. Open Heart har siden starten i 1982 utviklet arbeid i Ukraina, Polen, Russland, Romania og Hviterussland. Her hjelper hun de aller fattigste med det mest nødvendige for å overleve i en kald og hard hverdag. I Ukraina så jobber vi i 76 byer. Vi har egne matposer som du ser som har vårt emblem på seg. Nå er det veldig vanskelig å leve. Jeg må betale leie, så har jeg ikke nok mat. Ikke nok til noe. Jeg jobber og prøver å holde huset. Takk for hjelpen vi får av Open Heart.
Jeg bor i Donetsk-regionen. Jeg er mor til flere barn og veldig takknemlig for at det finnes en slik organisasjon som Open Heart. Av hele vårt hjerte takker vi for mat og ved vi får. Ønsker det beste til dere som hjelper oss. Gud vil synge dere med god helse. Jeg er ikke ved, jeg holder på å fryse. Som forsørger fire barnebarn på min lille pensjon. Takk for hjelpen og for matposene vi får av Open Heart. Hver dag kommer 4000 takknemlige barn til Open Heart sine matstasjoner. For mange av disse barna er dette det eneste næringsrike måltid de får. Takk til alle dere i Norge som hjelper oss med humanitær hjelp. Gjennom aksjoner rundt i Norge samler vi inn 480 tonn med humanitær hjelp hvert år. Dette gir 2 fulle trailere hver måned som kjører fra Norge til Ukraina, hvor hjelpen blir fordelt på de stedene hvor vi arbeider. På grunn av fattigdom og nød flykter mange inn i rusen for å glemme. Dette fører også til mye rusrelatert vold i hjemmene. Derfor driver Open Heart 18 rehabiliteringssentre med mellom 500 og 600 beboere for å hjelpe disse menneskene. Nå har vi også startet flere sentre for mødre med barn som har flyktet ut av voldelige relasjoner. Ja. Dette her var før torsdag, og vi er jo på plass der enda. Men ingen av oss kan forutsi hva morgendagen vil bringe. Men vi skal, så langt vi klarer, prøve å være til stede, og vi er jo til stede. Siste vi gjorde i går, det var å dele ut 9 tonn med mat til det ukrainske militæret. For de som ligger og beskytter Kiev nå, de hadde ikke mat. Så de kom til oss og spurte om vi kunne hjelpe dem, og da ga vi dem 9 tonn med mat. Så de kunne ha sine, det er jo svære bataljoner med soldater der. Og ingen av dem vil ha krig, men de vet det. Og sjåførene har vi, lastebilene våre er stengt inne i Ukraina. Ene står der og enda står i Polen, men sjåføren ringte til han sjåføren og sa: «Hvordan går det, mine broder?» «Nei, brat, bror Halvors, prise Gud», skriver han. «Eller takk Gud, men jeg kan ikke komme, for jeg, alle fra 18 til 60 år er tatt ut som reservestyrker når krigen har utviklet seg.» Så han har blitt innrullert i militæret, og slik er det for våre arbeidere. Men vi skal prøve nå når Helge kommer til Polen. Han har jo lappen på lastebil, så å få den inn i bilene ut, så vi kan bli mer operative. Men hvem hadde forutsagt? Vi regnte med at vi skulle være i Vennesla og ha innsamling her av klær, men nå er vi lammet på det. Men det er jo transportører, så vi skal få tak i det, ikke det. Men, og vi har mye klær på lager i Norge, men situasjonen er veldig tøft. Bare si det for Helge kommer på. Det som er mest grufullt for meg, det er barna. Fordi det er de som har det tøffest. Kan du tenke deg for et barn å sitte og se på den galskapen som skjer nå? Kalle frykteskap i hjertet. Skal jeg glemme en lille jenta som satt på senteret vårt, barnehjemmet vårt i Skytomir. Helt bare satt og så fryktsom rundt seg. Ikke et ord, ikke en mimikk, bare helt steinansikt. Og jeg spurte, er hun døv, er hun stum? Nei, hun hadde sett mamma og pappa, og broren ble drept i et granatangrepp nede i en Donbass i Øst-Ukraina. Ja, men så sier jeg, oi. Og jeg tenkte, stakkars lite jente, det er rart at hun ble helt lamma. Og så spurte jeg, ja, men hvordan ble hun berget da? Jo, mora hadde lagt, nei, bestemora, som pekte hun på henne, hun lagde seg over henne for å berge livet hennes. Og hun spør om du kan hjelpe henne, Hasseløy. Ja, hva er det jeg skal hjelpe henne med? Nei, hun trenger operasjon. Er det noe galt? Ja, her skal du se. Så kommer vi med røntgenbildet. Og da satt granatsplintene i kroppen etter at hun hadde lagt seg av bestemora og tatt støyten på barnebarnet sitt. Det er klart vi skal hjelpe deg, sier. Så det er ikke bare at vi deler ut mat og klær, men vi er til stede og hjelper også militæren. Og du sier, ja, men kan du gå og hjelpe folk i krig? Men mennesker som kjemper for sitt eget land, dem støtter vi gjerne. Så la oss virkelig be for Ukraina. La oss be også at det må bli fredssamtaler, og at det må bli en våpenhvile på en eller annen måte. For Gud i himmelen,
Hjelp oss at ikke dette her eskalerer, for da kan Europa se annerledes ut om bare noen uker fra nå av. Så vi, det ikke bare noe som vi tenker, ja, det der. Det noe vi må ta inn over oss og virkelig be til Gud, for vi, Europa i stor krise. Dette meget alvorlig, så det vet dere. Så, men ikke mist motet, for det hjelper jo heller ikke noe, men prøv, som disse polske, ukrainske pastorene sier, bevar fred, Gud er med oss i alle situasjoner. Ja, skal vi be om at Gud må velsigne gaven som skal tas opp. Helge, kom og si litt grann nå. Kom opp, Helge. Og så skal vi be etterpå for Ukraina og den situasjonen som er der nede. Ja, nå var jeg i Ukraina i jula faktisk. Vi klarte å feire jula helt nede i øst. Og jeg traff en del folk i Kiev. Og en av de folkene som jeg traff i Kiev, en pastor der, driver et svært fint rehabiliteringssenter. Og det er jo mennesker som virkelig er offret. Han har 4 barn. Jeg har hatt tett kontakt med han de siste dagene. Og i går sa han, så da klarte de ikke mer. Svigermora hans, eller svigerforeldrene, de har et hus 13 mil ut forbi Kiev. Og han sa han var overlykkelig, for han klarte å få med seg de 4 barna sine og reise ut der. Men han sa det var på håret, for ikke får de tak i drivstoff. På veien ut så han biler som bare var forlatt, folk bare tom for drivstoff, folk har kjøpt drivstoff. Så bare la de bilene stå, så begynner de å gå mot grenser, og det er langt. Men desperate mennesker. Og det er klart for oss da, vi kan si at ja, men nå venter vi oss og ser, og så gjør vi noe, kanskje roer det seg etter hvert, og en gang må det ta slutt, men det er bare at det er nå det gjelder. Ute der, nå har jeg ikke gjort dette før, men nå gjør jeg det i dag. Ute der så har vi noen sånne blanketter som faktisk er vær med og støtt, og jeg håper mange vil være med og støtte Open Hearts arbeid. For det er klart, hvis vi skal ned nå, og inn nå og gjøre ting, nå som det gjelder mest, så trenger vi hjelp. Så jeg håper virkelig dere vil være med og gjøre en forskjell. Det er klart, om 3 uker, om 5 måneder, om 2 måneder, så kan det være at det har roet seg, det vet vi ikke. Og da er det greit, men mange, de lever ikke da, hvis ikke de får hjelp. Så det er nå vi har muligheten. Så vær med og grip den. Ja, takk skal du ha, Helge. Tommy kan komme også. Skal vi reise oss før vi tar opp kollekten? Og så ber vi for, la oss virkelig be for Ukraina og for den situasjonen som er. Ikke for at jeg skal skape noen fryktstemning her, for det hjelper ingenting. Men la oss virkelig løfte fram. Bibelen sier han bøyer kongers hjerter som vannbekker. Han kan stoppe, han kan senke sin himmelske olje over nasjonene så de svære bølgene legger seg. Det er vår virkelige bønn. Så la oss virkelig be inderlig til Gud nå for Ukraina og den situasjonen som utspiller seg der. Fader, vi takker deg og priser deg av hele vårt hjerte for vi kan komme fram for deg. I ydmykhet står vi her i takknemlighet for at vi får tross alt bo i et land som har det så godt. Men hjelp oss her at ikke vi murer oss inn i vår egen godhet, men at vi løfter våre øyne og ser nasjonene. Og vi ser denne store nasjonen, Ukraina, med sine 41 millioner mennesker som nå ligger i vektskåla her, og vi vet ikke hvordan det kommer til å utvikle seg. Men vi ber i Jesu navn, du som strid for Israel, du kan stri for det ukrainske folk, du kan stride for det ukrainske folket, med din allmaktshånd. Vi vet at våre våpen er mektige for Gud til å snutte fektningsverker. Du er mektig til å snu situasjoner. Du er den som kan skape fred av vår haterråde. Du er den som kan tale til menneskene, til lederne. Det står om deg her at du vakter slike tanker i kong Kyrios' hjerte. Vekk tanker i Putins hjerte. La det være tanker som forstår galskapen. Han må forstå at han må gå i dialog med sine naboland. Fader, vi ber i Jesu navn. Du hellige ånd som er over hele verden. Jeg ber at du må ruge over det ukrainske folket. Jeg ber at dine store hender, vi synger i sangen, han holder hele verden i sin hånd. Jeg ber at disse store hender må legge som et skydd over ukrainske befolkningen når bomberegnet kommer for barna som må bli spart. Vi bare løfter Ukraina fram for deg. Vi takker deg for du er den som elsker dem. Vi priser deg for du er den som bryr deg mye mer om dem enn det som vi gjør. Herre, jeg ber i Jesu navn. Jeg ber også for det russiske folket. La dem også oppleve nå at de våkner fra sin
sin søvn og forstår alvoret, Herre. Jeg har ikke løsning på det hele, men du er den som bøyer kongers hjerte som vannbekker. Hos deg finnes der utgang, enda fra døden, i Jesu Kristi navn. Så ber vi fra dyp av vårt hjerte for det ukrainske folk, at du må komme og snu. Det ber om en snuoperasjon, at demoniske makter må vike borte, og at himmelske krefter må rykke inn, og at engler settes inn. Det høres kanskje banalt ut, men vi tror på det, Herre, at det finnes englestyrker som kan stride, halleluja, som Elias og englestyrkene. Ber vi om at englestyrker må rulle inn i Ukraina og stoppe denne galskapen som er i ferd med å skje, og som skjer foran våre øyne. Vi løfter fram for deg det ukrainske folk, og den ukrainske president, og det ukrainske folk av Jesus. Vi ber om din nåde på dem. Og jeg også velsigner det russiske folk, at du må la dem få lov til å kjenne at de kan komme ut i frihet, for de lever i tyranni. Men du kan føre dem ut i frihet, så de kan få lov til å velge sin egen vei. Herre, vi priser deg og takker deg. Legg alt i dine hender. Velsign også gaven som skal gis til menneskene den der i kveld. La det være med på å skape håp i håpløshet og lys i mørket. Det ber vi om. Og ordet fattige, men vi ber i det navn som ikke er fattig. Det navn som er over alle andre navn. I navnet Jesus. Det ber vi om. I Jesu navn. Jesus. Halleluja. Den bønn, søster, den bønn du har, så be til Gud, be for Ukraina, du søster. Ja. Bare be høyt. Amen. Jesus, Jesus, Jesus. Ja. Halleluja. Ja. Ja. Og hvor vi kan få lov til å kjenne at Gud er nær. Guds nærvær. Herre Jesus. Takk for dette folket, Herre. Takk for Europa. Vekt vi som har sovet materialismens søvn. Og forstår kanskje at vi lever i mer alvorlige tider enn vi kan fatte. Og folk våkner opp fra sin materialistiske søvn, Herre. Og søker deg. Og blir redskap for din fred. Og bygger en ny tid for Guds rik og for mennesker og nasjonene. Vi ber om det i Jesu navn. Amen. Ja. Halleluja. Ja, vær så god og sitt ned. Det er ikke farlig å be til Gud og ta litt tid til det. Vi skal gjøre det litt senere i møtet også. Vær så god, Tommy. Fortell hvordan folk kan gi, og tusen takk for dere bidrar. Og ta og snakk med Helge ut i foajeen som han nevnte. Gud velsigne dere rikelig. Kjempeflott. Jeg kjenner sikkert at det gjør noe med noen av hver oss her inne når man hører om disse tingene. Det. Vi er heldige som kan virkelig få lov til å være med og be for dette folket og stå opp for dem. Men så er vi også heldige i dette landet at mange av oss er velsignet med ganske godt med penger som ikke de har der nede. Og vi vet jo når krig og elendighet kommer og hvem som får det verst, det er de som hadde det aller minst fra før. Ja, det er de det går hardest ut over, gang på gang på gang. Og nå er vi så heldige at vi har folk der nære oss som jobber inne i disse områdene, og som har jobbet inne i disse områdene i 30 år. Så det å være med og gi en gave her, det er en gave vi kan være trygg på at kommer fram, og som hjelper de som trenger det aller, aller mest. Så vi kommer til å være med og gi en gave, og det blir da inn til menigheten, og så blir det overført fra menigheten til Open Heart igjen. Så det kommer det nå til å gå korger rundt, når det er lov igjen, hvis du har kontanter. Vips nummeret 34815 kommer opp på skjermen her. Og bak her på min venstre side, nede med døra, der står det en kortterminal.
Så kjenn virkelig etter, og kjenn, har du noe du har bare lyst til å være med, gi lyst til å være med og bety en forskjell for folk som har det vanskeligere enn de noen ganger har hatt det. Så vær gjerne med. Kortterminalen er her, her nede. Vips nummer 34815. Har du kontanter, så kommer det korger rundt. Tusen takk. Vips nummer er 34815. Så kan vi godt være med og reise oss og gjøre det litt enklere for folk å komme ut av benkeradene hvis de skal til kortterminalen. Jesus,
so good. With every breath that I am made, oh, I will sing of the goodness of God. Oh, I will sing of the goodness of God. I will sing of the goodness of God. La oss klappe for dem en gang til, for dere. Vidunderlig sang. Flott. Fantastisk. Ikke det, kan ikke det summere opp hele vårt liv? At hele mitt liv har du vært god mot meg. Er det flere som kan si amen til det? Ja. Eller så burde du skamme deg. Du som bor i Norge, det er noe som gir meg litt mer kraft, broder. Så det er ikke at jeg... Ja, takk skal du ha. Det er ikke så lett å føye alle disse musikantene og meg, da, men veldig bra. Jeg sier det er tusen takk for gaven som dere ga. Jeg er veldig takknemlig. Hvor mange år vi har holdt på her nå, husker jeg ikke. Det har ikke jeg åpenbaring over. Det er så mange år at vi har vært her nå. Men menigheten her har vært fantastisk, generøs, og betydde en fantastisk giverglede inn i vårt arbeid. Så takk for at dere tok imot oss også i år. Og husk på oss og be for oss. Det er ikke så viktig å be for oss, men be for Ukraina. Men be også for oss. Be for våre arbeidere. At ingen, jeg har sjekket opp overalt nå. Ingen er blitt drept og ikke noe sånt har skjedd. Og sånt, men la oss virkelig be om at Gud må legge sin beskyttende hånd over dem. For jammen er det en tøff verden som våre arbeidere går ut i nå, i morgen. Så vet de ikke hva morgendagen skal bringe. Så la oss huske på det. Tusen takk for gaven. Og Bibelen sier den som gir til den fattige, låner til Herren, og Herren skal lønne ham tilbake. Tusen takk skal dere ha. Skal vi se, nå skal jeg bare først klikke opp den, så kan du legge meg på nettet, hold på seg, broder. Vent litt, jeg skal gi beskjed. Nå kan du legge meg på, hvis du får det til. Der ser det, ja. Og så skal vi se der. Jeg er ikke så veldig sånn dyktig på slike ting, men se der. Tror jeg det skulle komme. Stemmer ikke det? Takk skal du ha. Yes, halleluja. Tenk å være en kristen og ta til imot Jesus. Du vet, jeg ble frelst for Kjell Halltopp. Jeg var og prekte på onsdag i Philadelphia, Kristiansand. Og plutselig så dukket Kjell Halltopp opp. Jeg kjente han ikke igjen, men han hadde klippet seg så vakkert. Og så har han fått ny kjæring, og ja, det er sikkert var god den andre også, men hun må ha vært flink å stelle han, for han så fin ut. Oppshina og fine jakker. Før gikk han i noen sånne svære telt, som ikke så... Og nå var han så flott å se på, så jeg tenkte, i alle dager, hvem er det? Så var det Kjell da, Halltopp. Han er jo ganske høy og lang. Og så sier han til meg, første gang jeg så det, Halvar, var i Haugesund for 49 år siden. Så tenkte jeg, kan jo ikke stemme det. 49 år, så kan det stemme. Men det gjør det. Ja, jeg har vært frelst kristen i 49 år. Men når jeg ser meg selv i speilet, vet du, så bølgen i håret og vann i knærne, ikke sant? Så jeg tenker jo ikke, jeg tror ikke at jeg er gammel, så jeg er 66 år, men det er klart, jeg tror jo ikke på det, vet du. For hjertet mitt sier jo ikke jeg det. Hjertet er jo som en, ja, fole, halleluja. Og sånn er det sikkert flere av dere som er litt voksne her. Så det er jo, utvortes menneske går til grunne, men det indre, det fornyes dag for dag. Vi kjenner jo det at, halleluja. Så nå har jeg vært frelst i 49 år. Tenk på det. Og det var ikke mange som trodde på det, at det skulle bli noe. De sa det at det var vel i 14 dager med han galne Hasløys, så blir han like gjerne vil som han alltid har vært. Men nå har det vært i 49 år. Tenk på det. Det er, his goodness is running after me. Guds godhet har efterjaget meg. Står det skrevet i salmet. Bare godhet og miskunnhet skal efterjage meg, som han sa han nyfreste. Bare godhet og miskunnhet skal kjeppjage meg alle mine livsdager. Ja. Og det er jo hørtes jo litt dramatisk ut, men
Det er godt med å bli litt kjeppjaget også. Jeg har hatt behov for det. Skal ikke si så mye mer om det. Men Gud har ligget der forfra og bakfra. Omgjør du meg med nåde, sier vel David, salmisten sier det. Så det er nåde over nåde. Ikke sant? Tenk hvilken nåde det er at jeg får lov til å være en kristen. Og eldre jeg blir, så kjenner jeg når jeg våkner på natta, vet du, så, for når du har blitt litt opp i året, så må du ta en liten tur på natta. Ikke sant? Du er som er ung, du skjønner det ikke nå, men du skal skjønne det siden. Ja, kan du snakke om hasle? Prostata. Det er det vi snakker om. Det er det som også er problematikken. Men når jeg våkner om natta da, vet du hva som ligger på min leppe? Takknemlighet. Takk, Jesus, for du frelste meg. Takk for du har bevart meg. Takk for du har vært med meg. Det er sant det. Bare jeg tenker på det, så har jeg lyst til å gråte takknemlighetens tårer. Og at jeg, Guds nåde, fikk bli født i Norge, det er ingen selvfølge. Det er nåde over nåde. Men jeg skal sitere bibelvers i kveld. Du vet at det er fint å ha det på storskjerm, så slipper jeg å bruke briller. Der står det i 2. Timoteus 2,19. Det står så her. Men Guds faste grunnvoll står og har dette seilet. Herren kjenner sine, og hver den som nevner Herrens navn skal avstå fra urett. Guds faste grunnvoll står og har dette seil. Herren kjenner sine. Du vet, i den gamle tiden, så når det kom et brev fra kongen, hadde det ikke stempelet på seg, innseilet. Det ser det ut som når de gamle filmer så hvordan de satte et stempel på brevet. Det var autoriteten som sa, det som står her, det er kongens ord, og det står fast. Ikke sant? Det var det som skjedde på korset når Jesus døde for oss alle. Så satte Gud sitt stempel på den evige pakten i Kristus Jesus. Det er ikke den gamle pakt, men det er den nye pakt. Halleluja. Han satte sitt stempel på og ropte ut, det er fullbrakt. Og da begynte en ny tid. Nådens tid. Halleluja. Så den varer helt inntil Jesus kommer tilbake. Og da står det, skal ikke gå inn på det da, men det kommer en ny tid også, sier Bibelen, etter at Kristus har hentet sine, så kommer en hevnens dag fra vår Gud. Men det kan vi skal ikke preke så mye om i kveld. Men tenk hvilken nåde det er av Gud, at vi får tilhøre ham. Og så står Guds faste grunnvoll fast, og har dette seilet. Herren kjenner sine, og hver den som nevner Herrens navn skal avstå fra urett. Altså, vi må satse på å leve i lyset, slik at ikke vi har navn av å leve, men er døde. Herren kjenner sine. Du er kjent av Gud. Det er fantastisk å tenke på. Ikke det fantastisk? Tenk at jeg er kjent av Gud. Tenk hva det holder meg oppe når jeg har vært i prøvelser og vanskeligheter. Gud kjenner meg. Ja. Og uansett hva som skjer, så kjenner Gud meg. Og han kjenner deg også. Han husker til og med hva du heter. Ja, du heter jo Tommy, det husker jeg. Men du er kjent av Gud. Gud kjenner deg. Og Herren kjenner sine. Altså, han har full kontroll på din situasjon. Ja, men sier du, det kan ikke Gud vite. Jo, Gud vet mye mer om det du kan fatte. Alt det du holder på med i hverdagslivet kjenner Gud. Ja, men da blir du redd, sier, men det er jo forferdelig. Nei, det er ikke noe farlig det. For vi har med en levende Gud å gjøre som er glad i oss. Ja, men det er ikke alltid jeg lever opp til kravet. Ja, men hvem gjør det? Hadde vi ikke levt opp til kravet, så hadde jo Jesus ikke trengt å dø på korset. Men det var derfor han kom. For vi var alle syndere og trengte Guds nåde. Og Jesus ga sitt liv og ropte ut. Det var en fantastisk fin sang det der om, som dere sang om blodet. Jeg vet ikke hvor vi har fått den fra, men det var vidunderlig. Tenk det. At det var da han hang der, så sonet han synden, så gjorde han opp alt for oss. Betalte han prisen. Herren kjenner sine. Han kjenner deg, han vet om deg, og han elsker deg. Og han ønsker å være din Gud og din bror og venn. Ikke det fantastisk å tenke på? Og så sier folk, ja, men han kjenner jo ikke alt. Jeg skal si deg en ting. Da du bare var et foster, salme 139, vers 16, står det. Men jeg siterer den gamle oversettelsen, for den ligger på harddisken, for det var den jeg lærte uten at jeg var nyfrelst. Da jeg bare var et foster, så du meg, og i din bok ble alle mine dager oppskrevet før en av dem var kommet. Det er en litt annen oversettelse, men ikke som. Hvor dyre barn dine tanker er for meg, hvor veldig er summen av dem. Altså, Gud visste, så deg da du var et foster i mors liv. Derfor tror vi kristne på at abort, det bør ikke folk utføre.
For Gud ser foster i mors liv. Vi tror på at livet begynner ikke bare ved fødsel. Vi tror det begynner ved unnfangelse. Gud ser fosteret. Og Gud så deg da du var et foster, står det skrevet. Og i hans bok ble alle dine årgår oppskrevet før innan den var kommet. Hvilket rikt evangelium vi har å gi til den unge generasjonen. Hør meg si. Jeg møtte en gang en gutt som kom til meg, og han grein. Vet du hva han sa til meg? Tror du Gud er glad i meg, sa han. Ja, visst er han glad i deg, sa jeg. Så sier han, som jeg nesten ble litt sjokkert på, mamma sa at egentlig så var jeg bare en tilfeldighet. Hva mener du med det? Jo, jeg hadde vært på en fest, og så var det en sånn one night stand, og så ble hun gravid, og så egentlig så var ikke det jeg så interessert i at du skulle bli født. Men altså, jeg ble gravid, og du ble født, og egentlig så er du bare en tilfeldighet. Har du hørt? Tenk på unge mennesker som vokser opp i denne verden som vi lever i, med den tanken at det alltid er bare en tilfeldighet. Der finnes en Gud. Der finnes det ikke plan og mening. Alt er bare tilfeldig. Nei, vi tror ikke på tilfeldigheter. Vi tror på gudfeldigheter. Vi tror fordi at han ville, finnes du til. Du er ikke en tilfeldighet. Gud så deg da du var et foster. Og Gud har en plan for ditt liv før en av dine dager var kommet, og du har plan for ditt liv helt inntil du er fremme. Alle dine dager er oppskrevet i boka, så Herren vet hvor lenge du skal være her nede også. Men Bibelen sier, derfor sier Bibelen, at vi skal lære oss å telle våre år, nei, våre dager. For ingen av oss har garanti for morgendagen, og det synes jeg denne verden nå forteller oss. Vi har ikke garanti for morgendagen, men i dag så er Herren her. I dag er frelsens dag. I dag er Gud å finne. I dag kan du få finne Gud. Og han kjenner alle dine dager. Hvor mange du får, det vet ikke jeg. Hvor mange jeg får, har ikke jeg peiling på. Men du forstår at ingenting er en tilfeldighet. Gud ser deg. Og tenk på unge mennesker, de snakker om unge mennesker. Tenk på det, hva de hører på skolen. Det er ikke der finnes en Gud. Alt er tilfeldigheter. Og verden går jo under. Det er så økologisk katastrofe. Det er jo mange ungdommer som kommer til meg og sier til meg at tror du jeg blir voksen? Ja, hvorfor sier du det, sier? Ja, men akkurat nå, verden går jo under. Du vet jo ikke, vi som er predikanter som forteller om verdens undergang nå, vet du. Vi har jo stillnet i vår forkynnelse om Jesu gjenkomst. Men det er jo vitenskapsmenn og alle disse herre som forteller om hvordan jorda står til og hvor galt det kommer til å bli. Og det er rart at unge mennesker, og nå kommer jo denne her krigsproblematikken også, tenk på hvordan folk kan kjenne. Wow, tror du? Men du vet hva han sier? Jeg vet de tanker jeg tenker om deg, sier Herren. Det er ikke tanker til ulykke. Jeg vil gi deg fremtid og håp. Halleluja. Det er det så fantastisk. Jeg lever ikke på tilfeldighetens, jeg håper å si, planet. Jeg er ikke tilfeldig. Nei, du forstår at når Herren så meg i, håper å si, når jeg var i mors liv, sånn, der kommer en som jeg skal bruke på en fantastisk måte. Og så sier han har en litt dårlig start, men det skal bli bedre og bedre inntil høylys dag. Halleluja. Herren så oss da vi var et foster, og han vil at du er til. Gud har elsket deg fra du var i mors liv. Og han har fremtid og håp for deg. Ikke hør på folk som sier at du er en tilfeldig. Du er en gudfeldighet. Og han sier, jeg vet i tanker jeg tenker om det. Tenk ikke i budskap til unge mennesker som er frustrert fra morgendagen. Der er en som sier, jeg har fremtid og håp. Halleluja. Hvilken rikdom. Så er det rart at jeg blir litt begeistret. Dette her er jo mer enn børsen på Dow Jones. Dette her er jo virkelig noe som betyr noe. Oljefond, det kan jo gå på dunken på kort tid. I alle fall hvis det blir skikkelig problematisk. Men frelsen, halleluja, den holder evighet og evighet. Praise God forevermore, som svenskene sier når de snakker engelsk. Så det er jo fantastisk at Gud, han har en bok skrevet om deg i himmelen. Hørte du hva jeg sier? Og jeg tror at den dagen vi kommer hjem til himmelen og møter Gud en dag, så kommer han til å ta fram to bøker, og så kommer han til å si, dette, Halvard, det var det som du fikk oppleve på jorda. Så tar han en annen bok og sier, men dette kunne du ha opplevd. Ja, hva mener du med det? Jo, men det er ikke alltid, selv jeg håper å si, opplever jo det at jeg er begrenset. Men jeg tror at Gud har mye større tanker om oss enn vi kan forstå.
Guds forsamling, det skal ikke være en sånn liten, hva skal jeg si, lekegutt som ligger og plasker ut i andedammen. Gud har store tanker med oss i den tiden som vi lever. En verden som kommer til å mer og mer rustes i sine grunnvoller. Hva som trengs på banen da? Det levende Guds forsamling som kan stå fram og proklamere for skarene. Altså, da står det at null mørke dekker jorden, men over deg skal Herrens herlighet oppgå. Gud vil bruke oss til å formidle nådens evangelium, frelsens evangelium, håpets evangelium, inn i en verden som mer og mer kommer til å skakes i sine grunnvoller. Halleluja. For Bibelen sier vi er hans verk, skapt i Kristus Jesus, til gode gjerninger, som Gud forutlagt ferdig for at vi skal vandre. Gud har en plan med ditt liv. Jeg tror du på det? Ja, det tror jeg på. Jeg har opplevd også, så det. Mange ganger har jeg opplevd det. Helt sant. Og ofte i mange så tenker jeg, men Gud, det er bare sånn en gang per år. Han er der hver dag. Hadde du koblet deg på hver dag, så har han en plan. Det står hver dag har nok med sin egen plage, men jeg tror at hver dag har en velsignelse og en plage. En utfordring. Det er ikke plage sånn som vi tenker, men en utfordring og en velsignelse. Og hvor mange ganger har ikke jeg opplevd at, fordi jeg sa Jesus, kan du bruke meg i dag? Tenk på, han ringte meg i går når jeg kjørte over, eller her på fredag, kjørte fra Kristiansand til Vennesla her, så ringte Geir Johannesen, han som er pastor i misjonskirka i Haugu, i Kristiansand. Du kjenner jo han, Geir Johannesen. Jeg vet ikke om noen kjenner han. Men han var den første mannen jeg vant for Gud. Ja, det kanskje ikke du visste. Hent litt vann til meg, for det er ganske tørt i denne forsamlingen her. Her får du rene ord for penger. Yes. Tobi, han er en snill gutt. Nei, altså, Geir Johansen, jeg skal aldri glemme det. Jeg hadde blitt nyfrelst, vet du, og gikk på skole sammen med han, og så gikk jeg ned i trappen en dag. Jeg hadde bedt til Gud, led meg i dag, Jesus. Så går jeg rett mot døra. Der står han, ny, høy og fin og lys. Og i det jeg ser han, så sier Gud sånn til meg, spør han, vil du bli frelst? Gå bort til han og spør han, vil du bli frelst? Så jeg er jo oppe ikke akkurat veldig beskjeden av meg, så jeg gikk rett bort til han, så sier du, Geir, sier, ja, hva er det for noe? Kjenner du meg? Ja, sa han. Er du redd meg? Ja. For jeg var ikke helt tamme oppe i huet. Så sier jeg, men slapp av, jeg har blitt frelst nå. Ja, sa han. Det er jeg takknemlig for. Og er du frelst, du også? Nei, men jeg er veldig glad for at du ble det. Ikke sant? Så det var den. Så sier jeg, ja, men glem det til i meg. Sier, men nå har jeg et spørsmål til deg. Ja, hva er det for noe? Vil du bli frelst? Om jeg hadde smukket til han, så hadde ikke han blitt mer. Vet du hva du spør om, Halvar? Ja, så tenkte jeg, hva galt sier jeg nå da? Jeg spør om du vil ta imot Jesus, sa jeg til han. Ja, men jeg vil det, sa han. Vil du det? Ja, sa han. Nå, sa jeg, ja. Nei, det kan du ikke bli med å komme på møte for å bli frelst. Jeg trodde du måtte på møte for å bli frelst, vet du. Så forteller han. Jeg visste jo ikke det at han hadde bestemor som bar for henne. Det beste du kan gjøre for barnbarnene dine er å be til Gud for dem. Og så kan du høre det at, så sier han til meg det at bestemor har bedt for meg. Og de siste 14 dagene har jeg vært så kalt av Gud at jeg har gått og lengtet etter å bli en kristen, men ingen har spurt meg. Jeg har vært på alle de møter som finnes i Haugesund, jeg sa. Og jeg satt på siste benk. Takk skal du ha, du skal få stor lønn. Der står en profeter som får sitt klart med kaldt vann. Det var deilig. Nå skal du høre det, sa han. Så satt jeg på møtet der, og så sa jeg, kjære Gud, hvis du vil frelse meg, send noen til meg. Så han spør meg rett ut, for jeg trenger hjelp. Men ingen kom, sa han. Så i dag på tirsdag, sier Geir Johansen, pastor nede i misjonskirka, så sa jeg til Gud, Gud, hvis du finnes der ute, så er dagen siste dag. Ingen har kommet. Send et menneske til meg som spør meg konkret, vil du bli frelst? Eller så er det slutt. Da orker jeg ikke mer. Og så kommer du, sa han. Og du spør jo om det, du. For jeg spurte, vil du bli frelst? For Guds ånd sa til meg, spør han, vil du bli frelst? Jeg sa, vil du bli frelst? Ja, sa han. Og jeg fikk nesten sjokk. Ja, jeg sa, men ok. Jeg visste ikke hvordan jeg skulle bli frelsesbønn for han. Jeg visste ikke hva det var engang, vet du. Så sier han, men du må komme på møte. Ja, møt meg på Sørgata 218 klokka 7. Og han kom, han. Og jeg fikk et ord fra himmelen til han, for det kom ikke noe andre enn meg. Og jeg ba til Gud med han til frelse. Halleluja. Og i dag er han pastor. Halleluja. Du forstår, Gud, han er ikke langt borte. Han er der.
For vi hans verk skapt I Kristus Jesus til gode gjerninger som Gud har latt ferdige. Og så vet du det at han, når vi gjelder at jeg har opplevd det selv. Du vet at jeg ble frelst i 73. Og ble i april. På en kveld, jeg fortalte det på møte I går, men kan ikke ta en kveld. Samtidig, for han gamle ordføren, han husker så godt, så han, jeg vil ikke ta det en gang til for han. Det blir han så opp med meg, men jeg glemmer det. Men det var tull. Men så ble jeg døpt da. Jeg tror hun døpt i mai det året. Morgan kom og prekte. Og jeg sto I dåpens grav, kledd I hvite klær. Eneste mann som ble døpt den kvelden. Og jeg var nyfrelst. Og jeg visste at jeg var totalt, hadde ikke peiling på noen ting. Jeg hadde blitt frelst, det hadde jeg blitt. Kristen hadde jeg blitt. Skikkelig frelst. Ja. Det gikk på, der jeg hadde stjåler, jeg hadde jo stjåler over hele Haugesund. Så jeg var også gjorde opp for meg, og jeg hadde til og med stjålet den første Bibelen jeg hadde, så jeg var jo der og var om tilgivelse og vært overalt. Og alle begynte å grine, har du blitt kristen? Takk og lov, så jeg du frelst. Nei, men jeg glad for at du har blitt det, ikke sant? Det var jo sterkt altså. Så jeg ble radikalt kristen, men jeg forstod ikke så mye av dette her. Så står jeg I dåpsgrava, Roald Monsen skulle døpe meg. Og så I det jeg skulle da dukkes under som Bibelen sier, begraves med Kristus og oppreises til å vandre et nytt liv. Så du ikke døpt, så det på tide du håper å si blir døpt. For det herlig å tilhøre Jesus som pakten, I dåpens pakt I hjertet. Nå skal du høre. Så mens jeg står der nede da, så kom der inn på høyre siden I tabernaklet pinseminutt, reiser seg opp og profeterer. Og jeg visste, jeg hadde jo aldri hørt om profetier. Men han profeterer, så sier Herren, du som I kveld følger meg på lydighetens vei, Hvis du fortsatt vil følge meg I lydighet, skal du få se tusener på tusener mennesker bli frelst ved ditt liv og din tjeneste. Og skal du være med å velsigne tusener på tusener på tusener. Og jeg tenkte I min stille sinne, da var det veldig hva han trykket på. For det var trykk over ham, vet du. Prise Gud. Og jeg skal si deg en ting I mange pinseminutter I dag, så det så lite trykk at du kan sovne av mindre. Det blitt så striglet og så etter den der boka at det, og de kommer med det der møteprogrammet. Hva det for noe, sier jeg? Det programmet. Så jeg sier, takk skal du ha, så. Ja, jeg orker ikke det der møteprogrammet. Vi trenger kraft fra himmelen. Du forstår, folk blir ikke frelst med programmer. Folk blir frelst av kraften I evangeliet. Det det de blir frelst ved. Men han der som profeterte, det var trøkk på han, altså. Så tenkte jeg, det var da veldig. Og det tror jeg mange tenkte. For etter møtet kalte det ham inn på teppet, han som hadde profetert, så sa den, «Vi veldig glad for profetier her I menigheten.» Det var en østlending som var pastor I Haugesund da. «Men det må jo være grenser hva det går an å profetere om.» «Så du ikke hvem som ble døpt I kveld?» «Nyfrelste Hasseløy.» «Jo, jeg så det, sånn.» «Vår bønn Herre bevar han ut året.» «Ja, det ville være et mirakel I seg selv, men at tusener på tusener skal bli frelst ved hans liv og tjeneste, det jo umulig.» «Ja, de sa kanskje ikke det da, for det så langt gikk de ikke, men var det de mente?» «Og forsiktig, sa de, for det at nyfrelse kan bli opplast og falle I djevelens snare. Det står jo det at de skal være litt forsiktig og legge hendene på nyfrelse. Nå har jeg blitt litt opplåst med tiden.» Men det har ikke så mye med profetier å gjøre. Det har mer for mye hamburger, kaker. Ja, det må du passe deg for. Står du imot fast I troen, skal det fly fra deg. Halleluja. Men nå skal du høre. Jeg ble ikke opplåst for at det, men jeg kjente det, at det var Gud som talte til meg. Vet du hva jeg gjorde? Da står Maria, hun gjemte ordene I sitt hjerte. Det gjorde jeg. Og jeg hadde glemt det egentlig. Så går 35 år. Gunnar var med på et av de store møtene. Vi hadde mange av dem. Og så står jeg ved Svartehavet og skal preike. Da har vi 25 000 mennesker på møte. Og det ikke bare noe som jeg sier. Her står det Ukraina, Norvegi, hjelpeorganisasjonen Open Heart, predikant, evangelist Halvard Hasseløy preike. Det står det på den skjermen der, og hvis du russer, så kan du tyde det. 25 000 var det på møte, ja. Det var ikke en liten filleforsamling, det var skarer av mennesker som var samlet. Og jeg tenkte, det var veldig mye folk det var her, og det var jo det. Og hvem prekte jo? Det var Brother Howard. Han prekte, vet du, og jeg fyret jo på, ikke sant? Og jeg hadde fått et budskap der om at Guds hånd utrakt. Til frelse. Og jeg prekte.
frimodig. Og du vet, når du preker for 25 000, kan du ikke si, hallo dere, det jeg fra Norge. You have to preach from the top of your voice. You have to shout the gospel. You have to tell that Jesus Christ is the same. Yesterday, today, and forever. There is power in the gospel. You can come to God. You can be healed from your sicknesses. You can be saved because today is the day of... Jeg fyrer på, slapp helt av, jeg skal ikke spise dere opp. Men jeg fyrte på. Og når jeg innbar til frelse, var det 15.300 mennesker som skrev på bekreftelse på at de ville ta imot Jesus og be frelsens bønn den kvelden, eller den dagen på stadion. Og mens jeg får lov ved Guds nåde å lede disse unisone menneskemassene i frelsens bønn, Jesus, kom inn i mitt liv, tilgi meg min synd, rens meg, jeg vil at du skal være min konge og frelser for nå av og til evig tid. Vet du hva som skjedde da? Jeg så et syn i mitt indre menneske, et flasha til i min ånd. Vet du hva jeg så? Jeg så min egen dåpsdag. Og jeg så det så tydelig når jeg lukte øynene. Og da Herren sa, hva er det du ser nå, Halvar? Jeg ser tusenvis av mennesker ta imot deg, ta imot Jesus. Husker du hva jeg talte til deg om når du var nyfrelst? Tusener på tusener skal bli frelst ved ditt liv og din tjeneste. Og du skal være med å hjelpe tusener på tusener på tusener mennesker. Jeg har ingen ære for noen ting. Jeg bare en enkel gutt fra Haugesund. Men at han som vi tror på, han er himmelens og jordens skraper. Altså, det er ikke noe pusleri vi holder på med. Vi snakker om han som bøyer kongers hjerter som vannbekker. Vi snakker om han som holder verden i sin hånd. Vi snakker om han som kan gjøre mer enn alt. Langt utover hva vi forstår og ber om. Da du var et foster, så jeg deg. Og jeg har hatt en plan med ditt liv, så kom inn i den planen som jeg har for deg. For alt for ofte så er det mange som går og vaser i sine egne små gjerninger når Guds tanker er mye, mye større. Som himmelen er over jorden, er mine tanker høyere enn deres tanker, sier Herren. Så du forstår det, at jeg har opplevd det, at Gud har en plan med våre liv. Ja, men sier du det, og Ukraina? Nei, men det gjelder i Norge også. Fortalte jo om det. Det gjelder for deg som sitter her på møte i Philadelphia, Vennesla. Han har en plan med ditt liv. Han elsker deg. Du er like verdifull som, håper å si, Renard Bunke, eller Billy Graham når det er begge hjemme hos Herren. Men disse store, Lara Ledebassen, som han, du er like verdifull. Gud vil bruke deg. Han har en plan for ditt liv. Ser du det? For halleluja. Herrens faste grunnvoll står og har dette tegn. Herren kjenner sine. Og så er det det å si, vet du, at han ikke bare er med på høyden, han er også med i dalen. Ikke sant? Ja, har du bare hatt herlighet og salighet og glede? Ja, altså, Gud er rett god. Guds godhet har eftergjort meg. Men det har vært dager da jeg har kjent at, hvordan skal jeg komme inn denne uka? Hvordan skal jeg klare meg i morgen, Jesus? Nå er jeg så langt ned at nå vet jeg ikke helt hvordan jeg skal klare meg. Og det er det som er vidunderlig med Jesus. Han forsvinner ikke på regnværsdager og stormdager. Han sier jo det at jeg vil aldri slippe deg og aldri forlate deg, for i begge mine hender har jeg tegnet deg, kalt det ved navn. Ikke sant? Jeg må bare lese det som står her. Og så sier Herren, frykt ikke, jeg har gjenløst deg, kalt det ved navn, du er min. Det står ikke om, det står når du går gjennom vann, er jeg med deg. Og når du går gjennom elver, skal ikke de overskylle deg. Og når du går gjennom ild, skal du ikke svies, og luen skal ikke brenne deg, for jeg går med deg, sier Herren. He's the God of the mountain. He's the God of the valley. When problems comes your way, he will help you through. Han er med deg på høyden. Han er med deg i dalen. Frykt da ikke, min venn, for han er deg alltid så nær. Han er der når du tenker, nå har Gud forlatt meg. Men jeg skal si deg en ting, han forlater deg aldri. For han sier, du er dyrebar, du er verdifull. I begge mine hender har jeg tegnet deg, kalt deg ved navn. Du er min. Og det har jeg opplevd, du. At Gud har vært der. Når jeg tenkte at, klarer jeg neste uke? Går det? Men han er der.
Husker vi gamle dager sang vi i prøvelsens stunder. Og tenk hvilket under at aldri alene er du. Husker dere den? Gud på tronen ennå, og han kommer sine i hu. Hør hans løfte til deg, jeg skal ei glemme deg. Gud på tronen ennå. Han det. Derfor frykter vi ikke når havet brenninger bruser. Når det står det, vet du, at mennesker skal falle i avmakt og gru når de ser hva som kommer over jordriket, for himmelenes krefter skal rokkes, står der i Lukas evangelium. På grunnteksten står der at atomet skal splittes. Står det? Bare les. Husk Edvardsen prekte en av de siste prektene sine. Det står om at atomos, det skal splittes. Og det er det som skjer ved atombomber, sa han. Og folk skal være livredde når de ser at tidene kommer, da havebrenninger bruser, og atomer kan sprenges, og da skal folk falle i avmakt og gru. Og jeg vet ikke om vi lever akkurat der nå, men det er ikke langt ifra. Men da er det godt å vite at vi har et håp i Jesus. Vi har en som sier, jeg vil aldri slippe deg, aldri forlate deg. Halleluja, han er med deg i alle situasjoner. Guds faste grunnvoll står og har dette tegn. Herren kjenner sine. Ingen har sovnet, ingen snorker. Jeg tar en punkt til. Klarer dere det? Amen. Du vet at det er ikke bare i salige dager, Herren, der han er når det virkelig røyner på. For 5-6 år siden, 6-7 kanskje, husker ikke nå, så var jeg jo 7 år var det vel. Kanskje 6. Så var jeg inne i Øst-Ukraina, sammen med journalist Einar Vestvik fra Haugesunds Avis, og han Stein Moen, som er pastor i Pomoy, kjenner kanskje noen han. Og så var vi hadde et stort møte der inne i krigsområdet. Og de har litt mye i Øst-Ukraina også. Så jeg skal ikke gå inn på den problematikken, men det er mange aspekter her. Så prekte vi, det var vel 3000 mennesker på møte, og kanskje det var vi bad til Gud med 1000 mennesker til frelse. Men så var det en pastor som var med, og han var litt for stor i munnen. Det dummeste du gjør når du reiser inn i krigsområdet, det er å være stor kar. Og han var litt sånn stor på det, sier jeg. Jeg vet ikke om han skal brese seg fra oss, men jeg har ikke behov for å brese meg. Så han var litt stor i munnen mot en del soldater som var der. Og sa at, vet du hvem vi er? Altså på russisk, «Tisnei, jeg er pastor, jeg snar, blodgidna kiv, tisnei!» Litt sånn. Så sa han, «Det, broder, det var ikke smart, sier, for du skal ikke snakke sånt når du er i en krigsområde.» Og de så det på dem at de tenkte at de skulle straffe oss. Og så skulle vi kjøre ut da, etter vi hadde gjort det vi skulle gjøre, delt ut nødhjelp til mennesker som var desperate. Skal jeg glemme det. Så kom jeg gjennom en skog da, og så jeg ut vinduet, og så jeg det tjukna til, sånn, det var 35 grader pluss ute, og det ble sånn der tropisk vær, og jeg tenkte, nå smeller det. Og det var akkurat det de gjorde, vet du. Smalt. Og så jeg noe ild, så tenkte jeg, oi, det var lyn. Nei, det var ikke lyn. Da jeg så frem, så det var 15 soldater og skjøt på oss med maskinpistoler. Og så tenkte jeg, å kjære Gud, hva er dette? Og da kjente jeg dem igjen. Det var de som han hadde vært stor i munnen mot. Skal du høre noe? Og så tenkte jeg med stille sinn, wow, nå får vi det. Gikk det mobilen. Første de tok, trodde hvem det var? Jo, det var han som hadde vært stor i munnen, pastoren. Dro han ut av bilen, og da forstod jeg alvor, når de tok geværkolben og kleinte midt i fleisen på han, så nasa sprakk. Knakk armen på han. Og så nå skal vi inn i skogen. Og så tenkte jeg, wow, nå ligger vi tynt an. Og det gjorde vi. Og jeg kjente frykten kom. Og han, disse jentene som var med, damene da, de falt på kne opp i jordet der og ble møkket og ropte til Jesus. Matjat! Så det var aggressive disse folka. Og jeg tenkte, hva skal vi gjøre? Og først de sa, ut av bilen hele gjengen. Og neste var, hands up, rukken av er, betyr løft hendene. Det var jo egentlig det letteste de kunne be oss gjøre, for vi er jo pinsebenn, og vi vant med å løfte hendene, ikke sant? Så det var jo ikke vanskelig. Men jeg skal si det, den ånden som var der, den var ikke lett. Og så spør han en av meg, han journalisten, tror du det er slutt, Halvar? Jeg vet ikke en av, men nå roer vi oss ned. Det dummeste du gjør, det er å buse og stresse. Men roer ned. Så sier jeg, nå får jeg bare ro. Men jeg kjente frykten.
bare var der og lå på oss alle. Skal du høre noe merkelig? Og så kom han mot meg, han ene soldaten. Så tenkte jeg, nå skal han ta smokket til meg også. Bare forhold deg rolig. Rett før han kom, så følte jeg det var noen som sto ved siden av meg. Jeg så ingen, men det var noen der. Og så var det som de tok en bøtte med fred og tømte over hodet på meg. Jeg bare kjente det var noe som fløyt over hele kroppen min. Ikke fysisk, men sånn, forstår du? Og jeg fikk en vidunderlig fred. Jeg tenkte, hva er dette for noe? Jeg ble så rolig. Jeg håper jeg kanskje aldri har vært. Jeg bare kjente, freden kom. Vet du hva det var for noe? Da tenkte jeg, det er merkelig hvordan du tenker, men da tenkte jeg på, oi, hva er dette for noe? Jeg tenkte på det som vi sang på møtet når jeg var nyfrelst. Underfulle, dype fred, som nå fyller sjel og sinn. Aldri kjente jeg den før. Jeg, min Jesus, lukket. Jeg kjente den freden, bare fløyt på meg. Og så tenkte jeg, ja, da får jeg snakke rolig til han. Så åpnet jeg munnen, og så snakket jeg russisk til han. Ребята, извините меня, я хочу хорошо делать для вас. Я норвежский мальчик. Я есть норвежский евангелист, это мой паспорт, это моя Библия. Я норман, я норск гутт. Her min Bibel, her mitt passport. Jeg har ikke kommet for å gjøre vondt mot dere. Hvorfor vil dere lage bråk? Og det merkelige var, nå skal du høre noe fantastisk som jeg opplevde der i dødsskyggens dal. Jo, når jeg åpnet munnen og snakket, så kjente jeg at den freden som var i mitt liv, den fløyt over på dem. Aldri har jeg opplevd noe. Og jeg så det traff dem. Og den bare kjente, oi, hva er dette for noe? Så de roet seg ned med en gang. Det var freden som var i mitt liv, fløyt over på dem. Det var salvelsen i fred i den hellige ånd. Ja, skal jeg si deg en ting? Og så sier du, ja, men det går ikke an. Jo, det går an. Har du ikke lest hva skriften sier om Moses? Jeg vil ta av den ånd som jeg har lagt på deg, og legge den på de 70 eldste, så de skal alle tale profetisk. Jeg kjente at salvelsen i den hellige ånd fløyt fra meg over på dem. Og så sier jeg, til Snajo, jeg har ikke drogen, skal være din. Det dummeste du gjør i en verden som er så problematisk som vår verden, det er å være stor i kjeftamentet og buse på fred. Ikke sant? Det fløyt fred over hele krigsområdet der. Og så sa jeg, da er jo rukela min, ja. Jeg er nordvesk, kan vi ikke gi hverandre? Du er ukrainer, jeg er norsk. Skal vi ikke gi hverandre hendene? Og så gjorde vi det. Så sa vi, kan vi få lov til å reise ut av denne? Ja, sa han, du kan reise dere, for dere er snille folk, sa han. Men pastoren han blir, han skal vi grave ned her. Så sa jeg, ребята, det snar jo. Jeg er glup en nordvesk i Malchik. Jeg er en dum norsk mann. Jeg vet ikke hvor jeg er engang, sier. Du må ikke ta pastoren fra oss, for han vet en ensom vet veien hjem. Kan vi ikke få han med oss? Så ga han hånda, så smilte jeg med det der nydelige Colgate-smilet mitt. Ikke sant? Og ja, ok. Så dro det man ut av skogen. Kom han haltende da. Og nasen. Og på siden, når jeg tenkte på det, så fortjente han å få seg inn på trynet. Det var ikke helt pent sagt da, men jeg tenkte den tanken altså. Nå fikk du, fordi at du var som du var. Men det, jeg mener ikke det da. Ja, jeg mener det litt da. Men hør hva jeg sier til deg. Hør hva jeg sier til deg. Vi fikk han med oss, og vi kom ut. Jeg vet hva det vil si å leve. Jeg er ikke bare en sånn plattformløv som står og forteller røverhistorier. Jeg har opplevd prøvelser, vanskeligheter og utfordringer. Ikke kanskje som du har, men jeg vet hva det vil si å leve. Men du, en ting har lært meg. Guds faste grunnvoll står og har dette seil. Herren kjenner sine. Herren vet om deg, om du er på høyden eller i dalen. Skal snart være ferdig. Men det som jeg må bare si også, Herren kjenner hva for noe? Han kjenner sine. Hva betyr det? Du er hans. Nå skal jeg forklare det. Har du sett noe så vakkert? Ser du dem to der? For deg betyr ikke dem noe i det hele tatt. Men vet du hva det betyr? Det betyr noe for meg. Vet du for det? Ser bare på dem så kjenner jeg lyst til å grine. Jo, for det er barnebarnene mine. Det er datteren og sønnen til Andreas.
Og jeg er glad i dem, jeg. Ja. Ser du holder det nå, du, Charlotte? Du er sikkert en der blir glad i den. Er medisin, er det din? Ja. Ja, ja, så du har begynt å produsere dine gamle saker, holdt på å si. Det var jo stygt sagt da, men du er jo overpene, men nei, det var ikke meningen, du må ikke bli sint på meg for det. Ja, er det de? Ja, så fantastisk da, gratulerer jeg. Ja, men det var jo fint. Ja, men det er flott. Du er jo ikke så gammel, du er ikke 40 engang. Så det er greit. Ja, men forstå meg rett. Du vet hva jeg snakker om. Bare jeg ser på han lille til høyre der og hun venstre, kjenner jeg. For deg er de helt uvesentlige. Men det er mine. Jeg elsker dem. Vet du hva Gud sa til meg en gang? Når jeg kjente jeg fikk sånn kjærlighet i hjertet mitt til barnebarna. Så sa han, dere som er onde, vet å gi deres barn gode gaver. For meget mer skal ikke da Faderen i himmelen gi gode gaver til dem som elsker ham. Når Gud ser på deg, kjære gutten min, og kjære jenta mi, og kjære bror og søster, så har han den samme følelsen i sitt indre menneske. Han elsker deg. Med evig kjærlighet har jeg elsket deg. Dine murer står alltid for meg. Han er veldig glad i deg. Jeg får virkelig unnskylde, Charlotte, at det var ikke meningen å si noe stygt, men jeg ble litt overrasket, altså, men sånn er det. Du er en flott dame. Fantastisk, både du og Roar. Gud velsigne deg rikelig. Ja, det er bra. Det er du Cecilie, du er. Kan du se, det er jo enda verre. Jeg blommer jo helt. Ja, men dere ligner jo på hverandre hele gjengen, vet du. Ja. Men er ikke du tvilling med Charlotte, da? Unnskyld, jeg kan jo se. Det ser akkurat ut som Charlotte, vet du. Så jeg bommer helt, ja. Ja, tilgi meg. Du tilgi meg? Ja, det er bra. Gud velsigne deg, Cecilie. Fantastisk jente. Jeg kjenner mannen din også, så det er ikke det. Herren kjenner sine. Du elsker han. Ikke sant? Og nå skal du høre, jeg skal snart være ferdig. Jeg må bare fullføre. Jeg ble litt slått ut her at jeg bommer. Så jeg har tendens til å rote meg langt ut på Tuttedalskau. Og det har jeg gjort i kveld. Skal ikke si fortelle om flere, men ja. Men du er en fin dame, synes jeg. Nå har jeg sagt det 3 ganger, og jeg mener det av hele mitt hjerte. Ja, jeg mener godt vi kan le. Prise Gud. Det er jo en flott dame. Og fordi at vi er hans, kan vi snakke til han om alle ting. Nå skal jeg slutte. Bare fortelle 2 ting til slutt. Vi kan be i alle situasjoner. Når du vil be, sier skriften, gå inn til din far som er i lønndom, som ser i lønndom, som vil lønne deg i det åpenbare. Jeg hørte en fantastisk historie for ikke lenge siden jeg var på Ålesund. Du har hørt om disse her damene som synger Marit og Irene fra Indre Misjon. Husker du dem? Husker dere dem? Ja, flotte damer. Hun ene heter Alnes, hun er gift, og hun andre har blitt gift nå, men jeg husker ikke hva hun heter, men det betyr ikke noe. Og han, Alnes, mannen til hun Marit, tror jeg det, han, hør nå hva jeg sier til deg, han er fisker og har egen fiskebåt og bor på Godøya utenfor Ålesund. Du er fra Ålesund. Ja, Ålesund vet du, det er fint. Så hadde han vært vant på fiske, langt ute mot Island, langt ute i havet, tusenvis av kilometer hjemmefra. Og så hadde han kjøpt seg en ny blåse, forstår du hva en blåse? Sånn svær fiske. Han hadde kostet 10.000 av kroner, sa han, med sånn datastyrt blåse, skulle lagt seg hvite og skulle holde garnet oppe. Så kom han ut for et forferdelig stormvær ute der, langt ute i havet der, og blåset fort til havs, og garnet mistet han. Og så så han det, og så sa han at når jeg så blåset fort, så ble jeg sugt modig, sa han, for jeg tenkte på at du koster penger, og du vet at sunnmøringer er sunnmøringer, ikke sant? Jeg skal ikke si så mye mer enn det. Hør nå hva jeg sier. Og så sa han det når han sto og kjørte hjem, og vi måtte bare komme seg hjem. Stod han og styrte og sa han, kjære Jesus, jeg vet det er vanskelig dette her, sa han, men jeg var så glad i den blåsa, var helt ny og kostet tusenvis. Så kunne du være så snill og la meg få se, finne den igjen, så jeg var veldig takk. Han kneppet henne bare en sånn enkelbønn. For det står at Gud, han er nær. Ja. Han er der for å hjelpe deg. Ja. I alle situasjoner. Når du er på arbeidsplassen, eller kjører tog, eller hva du må. Han er der for å hjelpe deg.
For han elsker sine. Så gikk det en uke, han var hjemme, og så kom naboen til han en dag, og så sa han at, du Alnes? Ja. Du, sa han at, vet du at det ligger en fin blåse ned på teigen din? For de har sånn teig, vet du, det går sånn gjærer ned mot, så har de egen strand, og sånn som på Flekkerøya, et eget nøst. Det ligger en flott blåse ned på teigen din, sa han. Hva er det du sier, sa han? Ja, så den ligger helt klart på din teg, og derfor tenkte jeg at det er best du ikke rører den, for det må jo være Alnesen si det. Så gikk, så jeg bare vil gi beskjed, der ligger en fantastisk flid blåse på teigen din. Så går Alnesen full fart ned til stranda si, og vet du hva som skjer? Der ligger blåsa han mistet tusenvis av kilometer til havs. Låg den innpå og dubba innpå hans strand. Og han sjekka jo blåsa. Å, kjære Gud, det blåsa mi. Ja. Ja, tenk på det, du. Så sier du, hvordan kan sånn gå til? Han spurte naboen, vet dere hvem som har funnet blåsa? Ingen visste noen ting, men havstrømmene hadde på en eller annen måte ført den blåsa til stranden. Han sa vitnet om det på frikirka i Langevågen oppe i Ålesund. Og så sa han, og da gjorde jeg en ting, jeg kneppet ikke henne, jeg løftet begge hendene og sa, takk Jesus, for at du brakte blåsa på min strand. Ja, så sier du, det var tilfeldigheter. Vi tror ikke på tilfeldigheter. Vi tror på gudfeldigheter. Halleluja. Herren kjenner sine. Han kjenner deg. Jeg har ikke peiling på hvordan du har det akkurat nå. Men jeg vet at Gud, han ser deg og han kjenner. Jeg vet jeg har preket lenge, men nå skal jeg slutte. Bare en ting til. Jeg skal slutte med dette her, opplevelsen jeg hadde i mitt eget hus. Jeg har en datter, hun er fin jente, heter Hanna. Jeg har to sønner, heter David og Andreas, og så er Hanna. Og da bodde vi i Ramfløveien. Og der var det hus vi hadde. Skal høre en fin opplevelse, sterk opplevelse. Og så hadde hun besøk av noen ungdommer en kveld. Og så var de ute på terrasse. Ikke vet jeg hva de holdt på med, men de holdt på å brenne talgelys og skulle ha vært litt sånn romantiske greier. Vet ikke. Så satte de mange talgelys, svære talgelys på en asjett på den treterrassen. Og så holdt de på det. Og så vet ikke jeg om noen hadde skuppet bort den tallerken. Men talgelyset gikk helt inn til treveggen. Og så gikk de og lagde seg. Ungdom. Tenk ikke mye. Kom jeg hjem, og jeg tenkte jo ikke på at det var noe talglys som stod og brant på terrassen. Og vi gikk og laget oss, og alle sovna. Neste morgen så kom det to ukrainere som var i Norge og jobbet der oppe hos meg med klær og så videre. Og så kjørte han inn og nedover bakken for han skulle gå ned og hente noe i en plass der de bodde. Og når han kjører nedover banken, så hører han den hellige ånd si til seg, Konstantin, reis til Hasseløyset hus med en gang og gå på baksiden av huset. Og det gjør han. Han var lydig. Han sprang på baksiden av huset. Og når han kom på baksiden av huset, så han stikkflammen som slikte opp over hele terrassen. Da brant terrassen for fullt. Og så ropte han til meg, Argon, Argon! Det betyr ild. Og jeg sa, Je, hvor det? Tam, drugestranda på andre siden. Og jeg sprang på andre siden. Og da sto flammene. Og da tenkte jeg med stille sinn. Hadde det begynt å brenne på natta, så hadde ikke jeg stått her. Hadde det begynt å brenne når vi lå og sov, så kunne både hun hadde gått helt sikkert. For hun lå helt ytterst der. Men på en eller annen merkelig måte, jeg hørte ikke noe stemme fra himmelen, men ukraineren, han hørte det, og vekte meg, og jeg kom med bøtter, og jeg blåste på, og vi fikk slukket det. Og ga en kraftig kjennepreken til datter også. Men det var jo litt fordi jeg ble engstelig. Men du forstår det. Da lærte jeg dette. Herren kjenner sine. Nå skal jeg slutte, og nå har jeg sluttet. Skal jeg bare be over hodet der inn for Herrens åsyn. Takk, Jesus. Shibroni assa paralak endo. Kjør på. Er det om hele lovsangstimen, det er fint at det kommer. Jesus. Guds faste grunnvoll står og har dette tegn. Herren kjenner sine. Gud kjenner deg. Gud ser deg.
har full oversikten på deg. Jeg skal bare ta tilbake der. Så vi kommer tilbake til der vi begynte. Herren kjenner sine. Halleluja. Og mange er det som er her i kveld som kjenner det, at du har behov for at noen skal be for deg i kveld. Jeg har ikke peiling på hva din livssituasjon måtte være. Det kan være familiært. Det kan være legemlig. Det kan være at du ikke er en kristen til og med. Og er her, og du har hørt evangeliet. Enkelt forkynt om hvordan Gud elsker deg og ser deg og ønsker å frelse deg. Han har frelst deg egentlig. Det eneste du må gjøre, og du må ta imot, det han har gjort fullbrakt på Golgata kors. Så skal vi kanskje reise oss inn for Herrens åsyn. Shevianama, hvilken dur er du spiller i nå? E? Kan du spille G? Eller C, kanskje C? Skal vi synge et kor som vi alle kan? C-dur? Nei, legg opp i G. G for Gunnar. Skal vi løfte våre hender over hele salen, skal vi synge. Halleluja. Syng med. Halleluja. Syng med til for ditt hjerte. Halleluja. Halleluja. Syng det fra hjertet ditt. Halleluja. Chebio sonia madovicia alle oh alleluia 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 di left the hand and sing me alleluia. Oh, oh, alleluia, alleluia. Sing it from the bottom of your heart. Alleluia, gesti bionda bardocinia, alleluia, oh, oh, alleluia. Halleluja, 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 hallelu
Takk for du kom og brakte liv. Halleluja. Er du her som ønsker at vi skal be for deg, så kan vi gjøre det veldig enkelt. Jeg legger høyre hånda på hjertet ditt. Jeg ikke vet hva det gjelder. Kanskje du er syk i ditt legeme. Kanskje du ikke har tatt imot Jesus en gang. Legg høyre hånda på hjertet ditt. Så er Guds ånd her, Jesus er her. Han går mellom benkeradene. Vi var bykkelig til dem i Settesdalen. Roder Gunnar og meg. Der var det en fin dame fra Valle. Og jeg er jo så dum som alltid spør, hvem er du? Hvor kommer du fra? Jeg var en fin dame, sa navnet sin, så husker jeg ikke akkurat det nå. Så spør jeg, hvordan ble du kristen? Jeg ble kristen for 8 år siden. Wow, se, hvor ble du frelst? I Israel, så. I Israel, se. Hvor er i Israel? I gravhagen. Oi, se. Hva var det som skjedde? Jo, jeg var på tur i Israel. Jeg hadde lyst til å reise til Israel og se. Og så var vi på alle de kjente plassene der Jesus var. Og så var det i gravhagen, og skulle det være nadvær. Og så tatt det der, og så tenkte jeg, jeg er jo ikke kristen. Men hvordan skal jeg klare å bekjenne at jeg vil ta imot deg, Jesus? Så tenkte jeg, hvis jeg går frem og tar brødet og vinen, så er det en bekjennelse på at jeg vil tilhøre deg, Jesus. Og så reiser hun seg fra stolen sin, denne flotte damen fra Valle. Og så går hun frem, og så sier han, dette er Kristi legeme, dette er Kristi blod. Og så spiser hun det, og så kjenner hun, halleluja, der og da ble hun født på nytt til et levende håp ved den kraft som finnes i oppstandelsen fra de døde. Du forstår gravene tom, Jesus lever, der ble hun vidunderlig frelst. Flott dame, ikke spør meg hva hun heter, men jeg kan sikkert finne ut også. Men der var Gud. Han er ikke langt borte. Jeg levende så ham i haven. Han er her i denne kveldstund. Nå legger du høyre hånda di hvis du har et behov til frelse, til fornyelse, til helbredelse. Så bare legger du høyre hånda på hjertet ditt. Står du ved siden av kona di, så kan du sikkert legge hendene på henne også, men det trenger du ikke gjøre. Nå ber vi sammen. Ønsker du at vi skal be for deg? Høyre hånd på hjertet. Og så ber vi sammen. Fader Jesus Kristi av Nazarets navn. Takk for ditt ånd, takk for din hellige ånd som ruger over denne salen. Just nå, Jesus, du ser hvert enkelt menneske samlet her i Philadelphia, Vennesla, i kveld. Takk for du vet mer enn det som jeg vet, Jesus. Takk for du kjenner dem ved navn, og vi priser deg. Takk for du er den som kjenner den nøden de har. Jeg har sett dine tårer, jeg har sett dine bønner, jeg har hørt dine bønner. Jeg vet om dine trengsler, jeg vet om din utfordring. Men se, jeg har satt foran deg en åpnet dør som ingen kan lukke til, for jeg er alfa og omega. Jeg er begynnelsen av enden. Takk for du sier det inn i menneskers liv just nå, Jesus. Jeg ber i ditt mektige navn, berør mennesker just nå med din kraft. Skulle det være noen her som på denne måten vil legge høyre hånda, bekjenne sin tro på deg, gjenfød dem til et levende håp. Takk for du er her med din legedom, Herre. Strøm inn i syke legemer i denne kveldstund, Jesus. Be healed and be blessed in the mighty name of Jesus. Takk for du lar det flyte velsignelse fra himmelen inn i menneskers liv just nå i vårt møte. Vi ærer deg og priser deg. Du vet hva vi trenger, og vi bare anbefaler våre liv i dine hender. Vi priser deg og takker. Takk for du er her. Senk ditt nærvær over mennesker. Mighty God, we praise your holy name. Halleluja. Takk, Jesus, for ditt nærvær. Takk for du berører hver mann og kvinne, hver bror og søster, hver gutt og jente i denne salen, Herre. Det nærmer velsignelse på deres liv. Jesu navn. Jesu navn. Skal vi løfte hendene siste gang og synge? Halleluja. Syng det til Jesus. Halleluja. Sebra de mentioana massi prestigonia. Halleluja. Takk, Jesus, takk, Jesus. Halleluja. Ja, vi priser ditt hellige navn. Halleluja. Halleluja.
Siste gang synger vi alle sangen. Den til deg. Halleluja. Jesus, du ga ditt liv. Halleluja. Og du ga ditt liv for meg på Golgata. Herrens namn. Løft dine händer och prisa. Tack, halleluja. Tack för att du ser världen, Herre. Vi bara lägger fram för dig världens situation, Herre. Ber om att du må komma in i nationen. Rör, strid, gå in och gör din gärning. Halleluja. Tack, Jesus. Halleluja. Jesus, Jesus, vi priser deg. Bare spill litt grann. Vi trenger ikke stresse. Guds fred er her. Guds nerver er her. Halleluja. Ønsker du at vi skal legge hendene på og be for deg? Kom gjerne frem, sett deg på en stol her. Skal vi legge hendene på deg og be hvis du trenger håndspåleggelse. Alt er mektig. Gud er mektig her. Kjenner Guds nerver er her i denne kveldstund. Bare drikk det inn. Drikk det inn. Drikk det inn. Himmelens nerver. Ikke la frykten ta tak i deg. Ikke bli rammet av frykt. Du er kjent av Gud. Han er med deg i prøvelser. Han er med deg i ild, i vann, i vanskeligheter. Så sier du at dette er lett å prøve kjøden i Norge. Vet du hva din forteller meg fra Ukraina? Halvar, vi ber til Gud. Og veldig det håpløst rundt omkring oss. Men vi kjenner at det er en som ikke har forlatt oss. Vi kjenner at han er nær oss. Takk for du ber i Norge. Men vi kjenner Gud, han er hos oss her. Vi er redde, vi er engstelige, men Gud er der. For han sier, jeg vil aldri forlate deg, aldri slippe deg. Halleluja. Halleluja. Skal du komme og si noe, eller skal jeg bare lyse velsignelsen? Halleluja. Skal vi løfte våre hender, og så ta imot Herrens velsignelse? Shibrolo mashendu ala basidi enese kini eneana mashendu ala masendi. Halleluja. Shibrenu asa brasti. Halleluja, halleluja. Herre Jesus Kristi nåde, Gud vår Fars kjærlighet, og den hellige ånds mektige samfunn, kraft og salvelse være i deg, over deg, gjennom deg. Gå i fred og tjene han med glede i de gjerninger han har lagt foran, for at du skal vandre inn i dem. Vær velsignet i din utgang og din inngang fra nå av og inn til evig tid. I Jesu navn. I Jesu navn. I Jesu navn. Jesu navn. Shebrendi Sakini.